tror det viktig for de eldre, og veldig hyggelig, å få besøk av en pelsdott som dette, som ikke stiller noen krav, som bare de kan være seg selv. Få lov å ta på, få lov å kose med. Mange har jo hatt hunder før, eller katt, eller høner, eller noe sånt. Og ser verdien i dyr, og savner det når de er på et sted som dette. Så jeg tror det gjør en stor forskjell. Vinduslykke er jo et koronavennlig tiltak som vi får lov til å gå på besøk i hagene til omsorgssenter og omsorgsboliger. Vi har fått sponset penger av fylkesmannen til å trikse kurs. Vi er jo på en måte en gjeng med hyggeboller som er vant til å være... De er vant til å bli koset på og skal sitte stille og sånne ting, og nå skal vi showe litt og vise triks og sånn. Så vi skal på turné i sommer. 15 sykehjem skal vi besøke. Så det blir liksom en sommer fylt med vinduslykke da. Vi er enige om at det er verdens beste venn. Ja, det er det. Ja, det er det for alle.